Oh, kom så opp her. What? Å, oh, nesten opp, jo. Å, det to nede på tøyet. To nede på tøyet. Det kommer en opp på tøyet. En opp på tøyet. Kommer en opp. Niagla jo sweet. Men kanskje jeg skal opp i... Ja. Jeg bare hagler da, så jeg kan ikke... Åh, jeg tok skjoldet på en her. Jeg er ferdig over, jeg er ferdig over. Skyt den ned på. Oi. En til, en til. Smoke, ja. Ok. Det gjør det, oh, get fucked, bitch! Gotta go, boys! Oh, bak meg, bak meg. Oh, det er fyr her. Oh, fuck. Hørte faen ikke mer på den zonen. Nei, jeg kom fort. Det var nesten, Leo. Fuck en nesten. We got it, boy. Åja, oh, faen, vi gikk i sirkelen. Ja, nå må jeg løp. Løp. Kommer til å gå til høyre hvis jeg er nede. Å, rett frem, rett frem. Kommer til høyre, kommer til høyre. Ja, det er fire inne. Nokka en der, hjelp. Tok en til den. Faen, jeg skar den i musikk. Ja, hører jeg nå. Faen, nå er jeg i tilted towers her. Ja, ja. Hva er det på disse veggene? Å, jeg så den. Bare finish han. Det er skutt på der oppe. Mamma! Ikk, la oss komme oss unna, Leo, kom. Vi petter sugde også. Du står der inne fortsatt. Ok, litt mer. Faen, jeg fikk han ass. Fuck. Han suger også. Han er alene. Den på venstre siden, Boris. La oss bare komme oss inn, så bryr vi oss om disse bak oss. Ja. Der var han, jeg jævlig. Å, der. Go, go, go. Kom, kom. Å, det kommer masse herfra. Go. Kom, kom. Dø nå. Det er folk nede til venstre her en plass. Det er folk som vil løpe inn i huset her. Der er... Thomas, du burde bare komme deg til oss. Kommer, ja, det kommer masse folk nå. Bare bli med oss, altså. Åh, det var noen som skjøt. Ammo, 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 ammo. Åh, på. Gå på meg her. Åh, nå kom jeg. Ja. Må det komme finish på meg. Åh, fuck. Åh, mye bra greier der, altså. Faen! Åh, da må vi satse på den her lagkameraten vår, sånn. Ja. Åh, pass på! Kom her! Jeg vet! Jeg tok både, ja helvete, det er sånn tre syk. Jeg drepte han Messi. Har du ikke livet? Nei, ingen venn, jeg har fått det. Syk. Han må kjøpes nå, jeg må kjøpes, helvete. No precision airstrike. Å, damn, det er oppe her, man. Ja, det er jo der fløy de ned, ja. Kommer det to folk mot deg.
Reload. Ah, takk for det da. Du er venstre. Oh my god. Åh, hva? Jeg tror han må dø, han som lå der, kødda det. Faen. Dør han I stormen. Mange fikk av her. Hvor får man opp sånne? Helt ned til venstre der. Scoreboard, ja, åpnet. Jeg følte jeg drepte alle der. Ja, jeg tror det står jeg at du gjorde det. Ja.